President, vi har stått i en svært tilspisset situasjon i Stortinget. Og den situasjonen er det ingen andre enn justisministeren selv som har skapt. Først ved å publisere et usant og tendensiøst budskap, deretter ved å nekte å ta inn over seg at det var gærlig, og til slutt heller ikke ved å takle situasjonen med en retrett i Stortinget. President, det var lenge et åpent og ubesvart spørsmål om statsråden bevisst og kalkulert la ut dette innlegget på Facebook og visste at det ville bidra til konflikt og splittelse. Men jeg må si at hennes innlegg på Facebook i dag om sin egen avgang bekreftet at så var tilfellet. Hun mente åpenbart ingenting med den retretten som ble foretatt siste uke. Og i dagens Facebook-innlegg så viser Sylvi Listhaug fram for all at hun ikke har skjønt alvoret i sin konstitusjonelle rolle som justisminister. For Senterpartiet har det særlig vært to sider som har vært viktige i denne saken. Det ene er at en justisminister er en konstitusjonell rolle som må fylles. Og om det stemmer at justisministeren ikke lyttet til statsministeren, sånn som pressen har avdekket i denne saken, så har det vært veldig alvorlig. For dersom hun ikke er i stand til å etterkomme et pålegg fra sjefen sin, på en vanlig hverdag, hvordan skulle vi ha trodd at hun var i stand til det i en krisesituasjon? En hver justisminister må nemlig være i stand til å være en samlende og handlekraftig person på nasjonens tyngste dager. I en sånn situasjon må Stortinget også kunne ha vært trygg på at det fantes en grunnleggende tillit mellom statsminister og justisminister, mellom ansvarlig statsråd og hele Stortinget. Det var den rollen Sylvi Listhaug ikke fylte. Det er forskjell på å være god på Facebook og være en god ansvarlig leder for vår felles sikkerhet og beredskap. Som politiske ledere må vi ikke fôre det destruktive. Vi må motarbeide. Mer enn noen andre i regjeringen så må vi alle opp kunne ha tillit til at en landets justisminister skal håndtere små og store krisesituasjoner på en god, ryddig og samlende måte. Til landet og regjeringens beste. Og det var den tillitsprøven som Sylvi Listhaug ikke bestod. President, over en tid så har vi sett en praksis der statsråder fra ulike regjeringspartier får lov å kommunisere på tvers av det som er regjeringens vedtatte politikk. Og det har skapt en uklarhet om statsråder og regjeringspartier faktisk står bak regjeringens samlet politikk. Det har blitt akseptert en form for dobbeltkommunikasjon fra denne regjeringen. Vi har sett det i saker der FRP i regjering har gått inn for én ting og FRP i Stortinget for noe annet. De to siste månedene har Venstre i regjeringen ment én ting, mens Venstre i Stortinget har ment noe annet. Det er det som kalles den solbergske parlamentarismen. Det er en parlamentarisk form som er betenkelig, fordi noen kan bli forledet til å tro at dette er vanlig praksis i norsk politikk. Men det er det ikke. Det er noe helt nytt. Og dersom det nå ikke blir korrigert i kjølevannet av denne saken, så risikerer den at grensene for hva som er god parlamentarisk praksis i Norge blir endret på varig basis. Det er nå statsministerens ansvar å bidra til at det ikke skjer. Denne dobbeltkommunikasjonen kan ikke lenger få lov å fortsette. President, Senterpartiet var forberedt på å stemme for det mistillitsforslaget som lå til behandling her i dag. Vi mente at statsministeren har hatt en mulighet til å unngå denne situasjonen. Å gi uttrykk for det har ikke vært noe forsøk på oss på å prøve å dirigere sammensetningen av regjeringen, men å peke på den mulighet og det spillerom statsministeren har i en sånn sak. I dag framstår statsministeren som en svekka statsminister, som nærmest blir gjort en kommentator til sammensetning av sin egen regjering. For nå har Sylvi Listhaug selv tatt det ansvaret, og det var riktig, og det var bra, og det var nødvendig. Vi kunne ikke ha hatt en justisminister som ikke forstod at hun måtte fylle justisministerrollen hele tiden. Vi kunne ikke ha hatt en justisminister som ikke kunne være en beredskapsminister, der det ville ha vært usikkerhet med å ha taklet en krisesituasjon for dette landet.